Steppel da buchte, der Scherz und Mulli war nah mal rein mit. Mikael, litt ned. Å, yes, Theo. Glimrende, Theo. En til. Helt ned. Å, Mikael. Nei, Mathias. Snu. Bra, du. Du er ikke der borte. Har det vært deilig hvis du skanner hele linja, Even? Ei! Hopp! Yes! Strålende spill! Ja, boys! Da får komme ingen på. Bra, Daniel. Vær god, Elias. Fart. Kom i boks! Sett den der! Stå etter! Eivind, god tid. Yes! Ok! Hold fart på deg, fremover. Bra, Mathias, bra til å! Folk i boks! Yes, da er vi på, boys! Ha det, Ingenstrøm! På boll! Sett den ikke på halv i det hele tatt! Kom opp! Bra, Håkon! En av dere, en opp! Yes, Håkon! Neste ball, kom on! Yes, Håkon igjen! Ole, folk i boks, Hanstad! Bra, Magnus! Bra, Magnus! Bra, gutta! Yes, Victorio! Vis oss! Kom i boks, gutta! Håkon! Håkon! Abdo! Stå etter! Bra! Treff! Hjelpe! Bra! Før deg! Kom i boks! Snu! Bra, hold på ham! Stå! Bra, yes, kom an! Siste jobber her! Bra! Bra, Elias! Ta ned! Sett den da! Fall av! Helt ned, Mikael! Du hjelper deg hele veien! Eivind, du hjelper helt ned! Ole! Treff! Rett ved! Elias! Mikael er her! Gå! Her! Ole! Nei! Nei, men... Hva er det du gjør, Victorio? Victorio! Bra, skjønt! Det er veldig bra.